I mange norske hjem familiedyret et kjært og naturlig medlem. Men dessverre så hender det at de blir borte, noe som skaper både usikkerhet og sorg. Dyrebeskyttelsen Norge anbefaler alle hunde og katteeiere å få sin hund eller katt ID-merket. Og dette får de gjort hos din nærmeste veterinær. Se dyrebeskyttelsen.no for nærmere informasjon.